sicherlich dann. Da sier jeg god ettermiddag, gutter og jenter i FFO. Nå håper jeg Bjørn Greve er fornøyd å høre meg. Ser sånn ut, han smiler, og det er jeg veldig fornøyd. Ja, jeg heter da Trond Edvard Haukedal og sitter på et hotellrom i Bodø og skal snakke til dere en 50 minutters tid. Og det har jeg faktisk gledet meg til. Jeg skal holde foredrag om motivasjon og psykisk helse. Og jeg tror at det er temaer som er mer aktuelle enn noensinne. Motivasjon, det er faktisk den faktoren som får mennesker til å fungere best omtrent i uansett hva slags situasjon de er. Det er å være motivert. Og det å være motivert, det handler om å ha lyst til å bidra positivt. Det handler om å ha lyst til å gjøre sitt beste. Og det er to typer motivasjon. Det er den gode, den indre, altså denne lysten, og så er det den dårlige, men som også kan være nyttig i enkelte tilfeller, altså ytre motivasjon, fryktmotivasjon, altså frykt for konsekvenser hvis ikke vi gjør vårt beste. Så det er den indre motivasjonen jeg skal legge fokus på, og så skal jeg snakke veldig mye om psykisk helse. Om 14 dager, da har jeg vært klinisk psykolog i 35,5 år. Og jeg har i alle disse årene sett, altså møtt mennesker og snakket med dem ansikt til ansikt. Og på sett og vis er noe av det som jeg skal fortelle dere i dag, er egentlig den røde tråden. Kanskje de aller, aller viktigste tingene som jeg har plukket med meg, forstått, fått erfart, praktisert, som skal til for at vi skal utvikle og bygge en solid psykisk helse, som vi alle sammen fortjener. Og i utgangspunktet så handler nøkkelordet, det handler om tillit. Sånn at den røde tråden i dette foredraget, det er faktisk tillit. Og jeg skal komme mer inn på det, men liksom det skal ligge der, fordi at dere vil møte det igjen omtrent i alt jeg sier. Jeg har lyst til å begynne på følgende måte. Jeg har lyst til å si at alle mennesker har et stort potensiale. Vi har ressurser, vi har hver vår god fot. Altså vi har sterke sider, og vi har vår sårbarhet. Det som vi opplever i dag som påvirker den psykiske helsen, det er at det er veldig mange mennesker som ikke kjenner sine ressurser, som ikke vet hva de er gode på, som ikke kjenner godfoten sin. Da blir de veldig sårbare. Det andre er at vi alle sammen også er sårbare på forskjellige måter, men hvis ikke vi tør å vise denne sårbarheten, hvis ikke vi tør å dele den sårbarheten, snakke om det som er vanskelig, det som ikke vi helt får til, så blir vi slags skilpadder og stuer det som er vanskelig under skallet. Og da blir vi enda mer sårbare. Da vil vi risikere over tid å miste kontakt med følelsene våre. Å miste kontakt med følelsene våre fordi vi ikke orker å kjenne på det, det er veldig uheldig, fordi at alt det viktigste i livet vårt handler faktisk om følelser. Trygghet, nærhet, glede, kjærlighet, fellesskapsfølelse, motivasjon. Alt dette er følelser. Og det handler om i veldig stor grad i dag, det er det at skal vi bygge vår psykiske helse, så må vi styre, håndtere, ta grep om følelsene våre, ellers vil de styre oss. Altså vi må ha et mer aktivt forhold til følelsene våre. Og vi psykologer sier gjerne at følelsene er som en muskel. Og det vet vi om alle typer muskler, at hvis ikke vi trener dem, hvis de blir liggende, uvirksom, brakk, så blir de veldig slappe. Sånn blir også følelsene. Hvis ikke vi trener å uttrykke følelser, vise følelser, snakke om følelser, så blir vi dårlige på dette. Det føles som om følelsesmusklene er slapp, og når vi har slappe muskler, så veger vi også for å bruke det. Altså vi blir reserverte, vi blir tilbakeholdende, og det går selvfølgelig utover vår psykiske helse. Jeg har lyst til å si at vi mennesker vi har mye mer til felles enn det som er forskjellig. Og egentlig så er vi ganske enkle. Og hvis vi forstår og knekker litt av disse prinsippene som skal til for et godt liv, og det kan jeg si til dere, det overordnede der i forhold til å ha et godt liv og en god psykisk helse, det er faktisk først og fremst avgjørende hvordan du behandler deg selv. Altså det å behandle seg selv ordentlig er en kjempefordel når man liksom litt uformelt tenker at
vi tilbringer 24 timer i døgnet, hele livet, hver dag, hele livet, i vårt eget selskap, da er det en fordel av en godt selskap, altså en person som behandler oss selv ordentlig. Men hvis du går videre på det at mennesket er enkelt, så handler det også om at det er en del prinsipper som vi må forstå, som fører til et godt liv, som fører til psykisk helse, og så er det en del ting som vi ikke bør gjøre, som vi kanskje forstår fører til dårlig helse, psykisk helse, men vi likevel gjør det. Det sies at 95% av menneskets adferd, altså det vi gjør, har sin kilde i vaner. Derfor så ser jeg som terapeut at altså, veldig mye av det jeg gjør overfor enkeltindivider, det er å forsterke og utvikle de gode vanene, og så prøve å redusere og ta bort dårlige vaner. Og hvis vi liksom begynner å få mer og mer gode vaner, så gjør dette noe med den psykiske helsen vår. Men det er noen prinsipper, enkle prinsipper som aldri vil forsvinne, som vil være med og bidra til vi får et godt liv. Og de prinsippene, de ligger der, og vi forstår det når vi hører det, men det er ingen snarveier i forhold til det. Altså, vi kan liksom ikke hoppe rundt de eller forenkle og sånt, fordi de er så grunnleggende. Og det ene prinsippet, det er faktisk det å være ærlig. Altså, ærlighet gir kjærlighet. Erkjennelse gir anerkjennelse. Men det moderne mennesket er kanskje ikke så flinke til å være ærlige. Og jeg tror at det handler noe om at vi har bygd et samfunn der vi er blitt mer og mer konkurranseorienterte. Altså livet, hver eneste dag er et blankt ark. Vi burde tenkt at hver dag var en, der i dag åpner det seg en ny opplevelsesarena. Hva kan jeg oppleve i dag? Eller også, i tillegg at altså, i denne dagen her, det er da en læringsarena. Altså når dagen er omme, jeg legger hodet på puten, altså hva har jeg lært? I stedet for opplevelse og læring, så blir det for mange blitt en slags konkurranse-prestasjonsarena. Og det stresser oss. Det gjør noe med oss. Sant? Og det gjør kanskje hvis ikke vi føler at vi strekker til i denne konkurransen, hvis ikke vi føler at vi er gode nok, hvis ikke vi føler oss likeverdige, så skammer vi oss av forskjellige grader og grunner, og vi klarer ikke å være ærlige. Men jeg tror at hvis vi klarer akkurat den biten der, og tør å by på oss selv, så kommer vi til å oppleve at de rundt oss har en mye mer tolerant og har en mye mer positiv holdning til oss selv. Altså, som jeg sier, grunnen til at livskvalitet blir et konsekvens av hvordan vi behandler oss selv, det er det at de aller fleste mennesker, selvfølgelig i forskjellige grader, vi er kritiske, vi er strenge med oss selv. Og det, på den måten så fremstår vi nesten som at vi er mindre verdige. Men litt av prinsippet som vi skal se her er likeverdige. Vi må gjøre noe med det. Sånn at ærlighet, det er et av prinsippene. Det andre er faktisk å være positiv. Og jeg forstår, og jeg har møtt veldig mange mennesker som sliter med å være positiv, fordi at de har det ikke så godt, de har opplevd mye, de har sine barrierer, de har sine utfordringer i hverdagen. Men likevel, hvis ikke vi er positive, så får vi ikke energi. Fordi at energien ligger i det positive. Altså, kjører vi ut for veien og ned i grøften og blir liggende der, sittende der fast i bilen, så kommer vi oss ikke på beina opp på veien igjen, før vi tenker positivt. Fordi at hvis vi bare tenker negativt og negativt, så forsvinner energien, så finner kreftene våre. Så orker vi ingenting, vi blir utmattet. Det betyr da at alle de menneskene som jeg har møtt opp gjennom tiden, som kanskje grubler, som driver overtenkning, så ligger det i grubling og overtenkning. Det ligger veldig sjelden at det er positive ting man tenker på. I dag er det onsdag, og i dag er det vikinglotto. Jeg har aldri hørt folk gruble på hva de skal gjøre på hvis de vinner 3 millioner i vikinglotto. Sånn, nei, det er hvis det skjer. Altså, da blir det gale. Hva skjer da? Hvis det skulle skje, tenk om jeg taper. Tenk om ikke de vil være med meg. Tenk om jeg ikke klarer det. Tenk om jeg kommer til kort. Tenk om jeg ikke føler meg god nok. Altså, grublingen, det som tapper oss for energi, det er faktisk negative tanker. Så vi må være positive. Så jeg kommer litt tilbake til det litt senere. Det tredje prinsippet for et godt liv, det er faktisk det å gjøre sitt beste. Og jeg vet at det kan
være veldig forskjellig hva som en god prestasjon fra menneske til menneske. Og sånn det faktisk. Folk ikke like, vi skal ikke behandles likt, vi skal ikke forvente helt det samme, nettopp vi har forskjellige forutsetninger. Men jeg tror at både jeg vet når jeg har gjort mitt beste, jeg tror hver og en av dere også vet når dere har gjort deres beste, ut fra forutsetningene. Og det henger jo veldig mye sammen med tillit. At, altså, ser jeg en person i speilet som gjør sitt beste, uansett hva slags situasjon man er i, eller ser jeg en person som ikke gjør sitt beste, som lurer seg unna, som svikter seg selv, og da ser vi allerede at da er det dette med tillit, det henger litt i en tynn tråd. Det fjerde prinsippet er faktisk at man har et åpent sinn. Det betyr at alle dere som nå hører på, og kommer til å høre på dette i ettertid, dere har prioritert tid, satt av tid, har lyst til å bruke litt tid på å høre et foredrag om motivasjon og psykisk helse. Det betyr at dere har et åpent sinn, dere er gode mennesker som vet at verden er hele tiden i endring. Og hvis jeg skal henge med og mestre denne verden, så må jeg faktisk ta til meg kunnskap. De som sier at, og tenker at de er ferdig utlært, de sier vi at de er ikke ferdig utlært, de er bare ferdig. Fordi at verden er i endring, og hvis ikke vi henger på, hvis ikke vi henger oss med og har et åpent sinn, så kommer vi oss ikke videre. Det femte og siste prinsippet er at vi må tørre å gå utenfor komfortzonen og trene på nye ting. Altså komfortzonen, flytzonen, skal vi se litt på, men det er liksom det som vi mestrer, det vi kan fra før. Og hvis vi har en smal komfortzone, vi gjør bare de tingene som vi kan, som vi vet vi kommer til å få til, så blir ikke denne her komfortzonen, flytzonen, noe større. Og etter hvert så blir det ganske kjedelig. Derfor er det liksom at de som tør å gå utenfor komfortzonen, tør å by på seg selv. Og prinsippet er jo at vi må ikke ta ting personlig, vi må ikke blande inn egenverdien når vi gjør ting. Min far sa til oss to sønner at gå aldri hjemmefra, gutter, uten tabbekvote. Altså prøving og feiling er en av to læremetoder for absolutt alle mennesker. Derfor må vi våge, vi må forstå at skal vi komme oss videre i livet, skal ting bli bedre, så må vi våge å trene på dette her. Det var de fem prinsippene. Kanskje en av de tydeligste erfaringene jeg har som terapeut, som psykolog, er faktisk at i utgangspunktet så er det Norges lover som gjelder for oss alle sammen. Og Norges lover, de er veldig tolerante. Jeg tror ikke det er noe av oss her nå i kveld som har problemer med å ha et brukbart liv, selv om det er noen lover og regler, og de er så tolerante som vidt omfattende at vi har ikke noe problemer i kontakt med de. Kan være av og til når vi er ute og kjører bil at vi ligger liksom på fartsgrensen og sånt, men det er liksom ikke de store tingene. Det som jeg opplever og har erfart hos kanskje de aller, aller fleste av oss, i større eller mindre grad, det er at det er kanskje ikke Norges lover som regulerer vår adferd, som bestemmer hva vi har lov til. De aller fleste som jeg har møtt har kanskje noen lover som er en god del strengere enn Norges lover. Og de lovene, de er kanskje laget fra altså underbevisstheten vår, mentale, indre landskapen vårt, så har de faktisk ikke som funksjon å utvikle oss, at vi skal få, liksom, få et godt liv. Nei, det kan være dårlige følelser som ligger der og skal holde de dårlige følelsene ved like. Fordi at psykologien er lærende om mennesket, og mennesket består av tanker oppi hodene våre, følelser inni oss, og så gjør vi ting ved hjelp av kroppen. Tanken er hurtig i sin natur, som jeg ofte pleier å si, dronning Sonja, ny tanke. Vi kunne reist oss og hilst på hverandre ansikt til ansikt, og da hadde vi gjort en adferd. Da har vi også tenkt på dronninger, vi har hilst på hverandre. Det er hurtige ting, tanker, handlinger, mens følelsene er langsomme. Sånn at hvis jeg hadde bedt dere nå å konsentrere dere og tenke, føl sterk avsky mot meg, så håper jeg selvfølgelig at ingen opplever det. I så fall så trenger jeg jo i hvert fall vedkommende psykolog. Men det er noe med at følelsene er langsomme, og det er rotsystemet. Altså røttene til trærne går ned i jorden for å skape stabilitet. Følelsene er menneskets rotsystem. Og ofte er det sånn at menneskets store utfordring
er kanskje at fornuften, altså det som vi tenker i hodet vårt, er litt uenig med det som vi føler. Og det jeg kan si til dere, det er det at det moderne mennesket er kanskje sansemessig, tankemessig overstimulert. Altså vi tar til oss nye kunnskap, vi tenker tanker, vi møter folk, vi ser på filmer, vi går på foredrag, vi leser bøker. Så hodet blir overstimulert, mens følelsene blir mye dårligere på å stimulere, og de er kanskje understimulert. Og denne her understimulerte liksom, følelsene våre, det er de vi spør, og det er de vi ber om råd, hva vi skal gjøre, hva som føles riktig. Altså, jeg er en følelsesdoktor, og ofte er jo det, altså, som oftest er jo det følelsene hos klienten som er skadet. Og denne her midlertidig skadede følelsene, er det mange brukere som referanse. Altså, de spør seg selv, liksom, da, hvordan har jeg det? Hva føler du? Hva føles riktig? Så vi burde blitt gjeninnført dette gamle prinsippet om å tenke til tid, telle til tid, mener jeg, og fordi at da får fornuften en mulighet til å komme på banen. Sånn at når vi teller til tid, så spør vi hva tenker hodet, så er det ofte vi kommer frem til et bedre resultat. Altså, vi må gjeninnføre Norges lover, vi må slutte å være så streng og kritiske til oss selv. Livet vårt er egentlig enkelt. Det handler om å skape opplevelser. Jeg har skrevet en bok som heter Solstråleboken, og titlen på den boken er fordi at jeg ønsker at folk skal stå på badet hver morgen, se seg i speilet og si hei solstråle, i stedet for det som mange sier uten å tenke over det, å herregud eller tilsvarende. Altså, det å si hei solstråle, det er å skape en god opplevelse. Gode opplevelser føder gode følelser, som utvikler gode holdninger. Til slutt kjenner vi på at dette er blitt en vane, at vi har gode følelser inni oss. Hvis vi sier å herregud eller andre negative ting, så er det en negativ opplevelse hvis vi skader, som fører til at vi føder dårlige følelser, utvikler dårlige holdninger, og til slutt så sitter vi med en dårlig kultur. Det har utviklet seg over tid, noen grunnvannsfølelser som sitter hele tiden, altså rotsystemet. Sånn, så her er det litt sånn, her må vi velge, skal vi skape gode opplevelser, skal vi bli inspirert av blåklypa-figuren, pelikanen som heter Solan Gundersen, eller blir vi mer opptatt av å være en Ludvig, dette pinsevinet som er defensivt og kritisk og streng med seg selv og redd. Altså det er farlig, det som er liksom yndlingsreplikken. Altså vi velger selv om vi skal skape gode opplevelser, eller vi skal skape dårlige opplevelser. Det betyr at det som dette her koker ned til, det er det at skal vi få en god psykisk helse, skal vi kjenne på hverdagsmotivasjon, så må vi ta noen grep, vi må være bevisste, ellers vil situasjonen og de tilfeldighetene som skjer i livet vårt, de vil styre oss i stedet for at vi styrer situasjonen. Sånn at hensikten med og hovedbudskapet mitt i dette foredraget er litt som å gi dere litt verktøy, gi litt perspektiver, forståelse hvor viktig det er at det er dere som styrer situasjonen, jeg styrer situasjonen. Bare et lite bilde av forhold til dette her, kan jeg dele med dere. Det er noen få år tilbake, så fikk jeg en telefon. Altså psykologen fikk en telefon fra Østlandet, fra et foreldrepar, hvis datter studerte juss i Bergen. Samtale med hun. Så kom hun uken etterpå og forteller følgende historie. Hun kom hjem på juleferie og så spør foreldrene, hvordan gikk det med til eksamen? Og så sier hun, jeg orker ikke å lyge. Jeg sier akkurat sånn som det. Jeg stilte ikke til eksamen. Stilte ikke til eksamen, det er jo absolutt den eneste grunn for at du befinner deg i Bergen. Nei, jeg har prioritert litt annerledes dette semesteret. Prioritert litt annerledes? Ja, det har jeg kanskje glemt å si til dere. Men jeg har vært 2 måneder i Thailand sammen med noen venninner. Og når jeg kom tilbake fra Thailand, så har jeg snudd døgnet, sittet opp om nettene og surfet på nettet. Og så har jeg vært veldig sosial. Jeg tror ikke det er én fest jeg har gått glipp av. Hun er ferdig å fortelle dette, så sier jeg, har du sertifikat? Ja, jeg har ikke bare sertifikat, jeg har egen bil, jeg står parkert utenfor bygningen der. Når du kom kjørende i sted, satt du i forsetet eller satt du i baksetet? Ha, jeg satt i forsetet. Det er vanskelig å kjøre bil fra baksetet, derfor satt jeg i forsetet. Helt riktig, sier jeg. Enkelt når det gjelder bilkjøring. Vi må sitte i forsetet, det er vanskelig å kjøre bil fra baksetet. Men når det gjelder livet ditt, sitter du i forsetet eller sitter du i baksetet? Jeg ligger oppe i skiboksen.
Det er klart at da er det tilfeldigheter, og det er situasjonen og det som oppstår til enhver tid, som styrer oss. Og det gir en veldig sånn avmaktsfølelse, en utrygghet, en angst, en stress, fordi at vi påvirker dette her som skjer i hverdagen vår i alt for liten grad. Da kan ikke vi ha tillit til oss selv, hvordan vi tar grepene, hva vi gjør for å ta liksom kontroll på livet vårt. Og da får vi ikke lov å utvikle, vi får ikke mulighet til å utvikle denne tilliten. Og tillit er jo noe positivt, altså en positiv mental innstilling. Også en person som, det rommer en forventning at når jeg kommer i en vanskelig situasjon, så skal jeg gi meg selv støtte. Altså, når jeg kommer i en annen type situasjon, og noen kritiserer, så forventer jeg at vedkommende står opp for meg og støtter, og så støtter meg. Altså, jeg forventer at du gjør positive ting når det er nødvendig, og at du ikke gjør negative ting når man kommer i en pressesituasjon. Det er tillit at vi kan stole på. Og dette i dag, altså tillit er nok mer og mer den indikatoren, den målestokken, som forteller noe om hva slags kvalitet vi har i samfunnet. Altså, hvor godt samfunnet fungerer. Sant? At har vi tillit til hverandre? Har vi tillit til politikere? Har vi tillit til familie, venner? Har vi tillit til oss selv? Altså, det er liksom en målestokk på hvor bra vi har det, hvor bra samfunnet fungerer. Og det er i hvert fall krevende, og det er i hvert fall energitappende å være sammen med noen som ikke du har tillit til. Og aller mest gjelder jo dette oss selv, altså vårt forhold til oss selv. Sånn at veldig mye av bakteppet på det jeg snakker om er liksom, kan du stole på deg selv? Er du en person som behandler deg selv ordentlig? Fordi at dette har så ekstremt mye med den psykiske helsen din å gjøre. Målet for oss alle, for å ha et godt liv, for å ha livskvalitet, for å ha en god mental helse, er faktisk begrepet psykisk trygghet. Å føle psykisk trygghet, det er å se en person i speilet, altså oss selv, hver morgen, som vi liker, som vi kan stole på, som vi har tillit til. Så går vi ut i huset, leiligheten, samfunnet, hverdagen vår, og så møter vi mennesker som heier på oss og vil oss vel. Da har vi sett oss selv i speilet, vi kan stole på oss selv, og vi omgås folk som vi også kan stole på. Når vi bare har medspillere rundt oss, så kan vi da senke skuldrene våre. Og så får vi, så er det all frykt å vekke. Vi er blant venner. Jeg er min egen venn. Min egen beste venn. Og da får vi tilgang til alle våre ressurser. Altså, vi er psykisk trygge. Det er ingenting å være redd for. Og det er ingenting som er skummelt. Jeg tror faktisk i dag at vi som snakker her, eller vi er til stede her nå, som befinner oss altså, i Vestlandet, i Norge, i Skandinavia, ja, der er noe viruser der ute og så videre, så vi har vært gjennom vanskelige tider, men tross alt så er vi fortsatt på Vestlandet, i Norge, i Vesteuropa, i denne situasjonen. Det kunne vært mye verre å være et annet sted. Vi har altså mye å være takknemlig for. Normalt sett så kan jeg nesten driste meg til å si at det er ingen skummel. Det er ikke særlig mye som er skummelt i gjennomsnittsmenneskets liv i 2021, snart 2022. Mens det som er skummelt, det er ofte tanker vi gjør oss opp i hodet vårt om ting, altså skumle tanker som vi lager om ting, situasjoner, ting vi har opplevd. Sånn at her er veldig mye av det. Dette kan vi påvirke selv. Det at vi viser seg at liksom, altså, for flere hundre år siden bodde vi ute i naturen. Da gikk det vilddyr rundt oss. Da kunne vi være redde. Det gjør vi ikke lenger. Altså, her er ikke krig, her er fred. Altså, det er ingen som skyter etter oss normalt sett. Sånne skumle ting er det ikke. Og da er veldig mye av det som påvirker vår mentale helse, det er faktisk hva slags tanker vi tenker. Tenker vi positive tanker? Ser vi muligheter? Tenker vi at vi er likeverdige? Eller tenker vi at vi er mindreverdige? Altså, dette er veldig mye opp til oss selv, altså, og så må vi trene på det. Sånn at psykisk trygghet, hvis vi tenker oss en skala, fra til venstre er psykisk trygghet og tillit, så på motsatt side, når ikke vi er psykisk trygge og har tillit, og kanskje håndterer dette her, at innstillingen til oss selv er kritisk og negativ, så vil det utvikle seg stress, angst,
prestasjonsangst, mindreverdighet, avmaktsfølelser. Nettopp fordi at vi har feilt fokus. Vi gjør oss selv usikre, utrygge, altså vi snakker oss selv ned. Og midt på denne skalaen, fra psykisk trygghet til stress og angst, så er det kontroll. Og kontroll er ikke et mål, det er et middel. Målet er psykisk trygghet. Men vi må gjerne ta kontroll for å hvertfall komme vekk fra stress og angsten i utgangspunktet. Men kontroll, det er en sånn enten eller. Sånn at skal vi komme oss videre og bli tryggere og få en bedre mental helse, så må vi gi litt slipp på kontrollen, og så må vi bestemme oss for at vi er likeverdige. Altså, vi er likeverdige, fordi at det motsatte av likeverdighet, det er faktisk mindreverdighet. Og vi må gi oss romslighet, raushet, frihet, fleksibilitet, at en toleranse. Altså, vi må behandle oss selv skikkelig, og tørre å gjøre ting, tørre å stå opp for oss selv, tørre å be om ting, tørre å skjeie litt ut, altså våge litt mer, fordi at det er det som gjør oss psykisk trygge. Kontroll, ja, men det er bare halvveis på veien fra angst og avmakt til psykisk trygghet. Da må vi behandle oss selv som en bestevenn. Tenk dere et bilde av bare en sånn tegnefigur, en sånn barnefigur med sånn strektegn med et hode, følelser på midten, og så en kropp som vi gjør ting med. Da har vi liksom psykologien linet opp. Altså tanker i hodet, følelser inni oss, så gjør vi ting ved hjelp av kroppen. Når vi skal bygge vår psykiske helse, så skal vi si at vi tar en... Hvis jeg til stede her nå har en gjennomsnittsalder på 40 år, så er kroppen der nede, beina, den er da 40 år. Så har vi tenkt og har kjent på ting, og vi har liksom vært interessert i å bli stimulert og lære ny kunnskap. Så oppi hodet vårt har vi kanskje utviklet oss til å bli, si, 52. Sant? Kroppen på denne gjennomsnittspersonen er 40 år, og oppi hodet så er vi 52 år. Men sånn som jeg opplever samfunnet i dag, så vil jeg faktisk nesten tenke og tro. Jeg er faktisk ganske overbevist om at hvis dette her var en gjennomsnittsnormal, 40 i kroppen og 52 i hodet, så er jeg nesten sikker på at vi er ikke mer enn 14. Når vi blir stresset, så dukker det opp en 40 inni oss. Og det er den personen vi spør. Og, altså, når vi skal utvikle oss, personlig utvikling, når vi skal gjøre noe med psykisk helsen, så er det denne 14-åringen følelsesmessig som vi må gå inn og stimulere, vi må gjøre, altså, vi må tenke på en annen måte, og vi må gjøre andre ting, vi må våge mer for at denne her 14-åringen skal utvikle seg og nå igjen kroppen og hodet. Altså, alt for mange mennesker får problemer med psykisk helse fordi at de spør 14-åringene, altså følelsene, som da er preget av å ikke være nok stimulert, og så får vi de svarene der. Og følelsene var rotsystemet som ville ha stabilitet, det var fornuften som ville ha utvikling. Så vi må være flinkere og lytte til fornuften vår, hodet vårt, den mest utviklede delen av oss. Sagt på en litt annen måte, vi hjelper kanskje en av de klokeste forfatterne som har levd, i hvert fall her i Norden, som forstod hva barn trengte, nemlig Astrid Lindgren. Hun har sagt at det aller, aller viktigste er at barn trenger kjærlighet. Masse kjærlighet. Får de det, så kommer vettet av seg selv. Det betyr at vi kommer ingen vei rundt. Altså, mennesket trenger å bli elsket. Vi trenger å bli elsket. Og jeg vet at alle vi som er her nå er elsket. Men hvis ikke vi elsker oss selv, så har vi ikke noe nytte og glede av at vi er elsket. Vi klarer ikke å ta imot den kjærligheten som er rundt oss. Det betyr igjen at vi er på mange måter styreformene i vårt eget liv. Og vi har en dobbeltstemme. Så når vi får ros, når vi får anerkjennelse, som vi skal si litt på slutten, så må vi faktisk ta imot og sette inn på konto. For ellers så sitter vi der og hindrer i å bli elsket. Og da begynner stress å utvikle seg, fordi når ikke vi føler oss elskbare og likeverdige, så må vi liksom kompensere, ta igjen på en måte. Altså da blir vi på undring, da skal vi være flinke og prestere og overvise alle. Og det skaper bare stress. Sånn at altså barn trenger kjærlighet, voksne trenger kjærlighet, masse kjærlighet. Får de det, får vi det, så kommer vettet av seg selv.
Jeg vil oppsummere igjen så langt. Altså, det jeg har prøvd å si til dere, det er at nøkkelen til psykisk trygghet, god psykisk helse, livskvalitet og indre motivasjon ligger i hvordan du behandler deg selv. Jeg har i, som sagt, i 35,5 år jobbet med personlig utvikling. Og for meg, hos meg, de tusenvis av menneskene som jeg har møtt, er alle sammen, så er de gode mennesker. De trenger ikke å forandre personligheten sin, men de trenger kanskje å endre adferd. De trenger å få selvinsikt, det er det første punktet. Egenbevissthet og selvinsikt. Det er det jeg hjelper folk til å forstå seg selv. Og veldig ofte så vet de alt for lite om sine positive egenskaper og kvaliteter. Jeg tror faktisk at den replikken som jeg sier flest ganger i løpet av en uke når jeg treffer mennesker, det er at, vet du hva, du er et kupp. Altså, den som behandler deg ordentlig har gjort et kupp. Og det sier jeg til dere også. Hvis dere behandler dere ordentlig, så har dere gjort et kupp. Fordi at når dere blir ordentlig behandlet, så får dere motivasjon, dere får en psykisk helse, så gjør at dere blir den beste utgaven av dere selv. Dere har bare lyst til å være greie. Fordi at egenbevissthet, selvinsikt, å forstå det at du har masse gode kvaliteter, du er et bra menneske, du er likeverdig. Når vi begynner å få det, begynner å få positive tanker og hypoteser om oss og vår verdi, da kan vi stå opp for oss selv. Når vi begynner å bli kjent med produktet meg selv, bli kjent med alle de gode egenskapene med produktet meg selv, så kan vi begynne å markedsføre oss og stå opp for oss selv og være selvevne. Og det er dette her, når vi med utgangspunkt i kunnskap om oss selv, står opp for oss selv, så får vi tillit, da blir vi psykisk trygge. Det er autonomi. Tenke, føle og så handle. Der går en film på norske kinoer for tiden som mange har hatt mye glede av å se. Jeg har ikke kommet så langt, men jeg gleder meg til å se den, fordi at jeg har forventninger til den. Jeg leste nemlig i en avis for en tid tilbake et intervju med regissøren som heter Joachim Trier, i forbindelse med lanseringen av filmen. Og da ble han spurt om hva er det som er tema, hva er det du ønsker å fokusere på i filmen din. Og da sa Joachim Trier at vi må finne ut hvem vi selv er, før vi kan være nær andre i en relasjon. Og da er vi inne igjen på denne her psykiske helsen vår. Altså, vi må bli bedre kjent med oss selv, fordi at veldig mye av det som ligger i en god psykisk helse, er jo det å ha relasjoner, det å ha kontakt med mennesker, det å være sosial, altså i den grad vi har evne til det, og muligheter til det, og vi er fysisk i stand til det. Men altså, vi trenger respons fra omgivelsene. Altså, vi er ikke laget for å sitte helt alene hele tiden. Altså, det å ha en dialog, bekrefte hverandre, bli kjent med hverandre, er så utrolig viktig. Men da må vi vite noe om oss selv i utgangspunktet, så vi tør å nærme hos andre mennesker. Hvis ikke, så oppstår det stress. Og jeg opplever i dag at alt for mange mennesker, uten å kanskje være klar over det, er faktisk kronisk stresset. Og stress er et uttrykk som jeg første gang hørte i september i 1981. Det var første semesteret på MB-studiet i psykologi. Da hørte vi om Hans Selje, kanadier, som i 1936 nevnte dette her begrepet stress. Og han snakket om stressorer som er liksom negative psykologiske og fysiologiske påvirkninger, altså stresskilder. Det som er problemet med stress, det er at hvis dette varer over tid, så er jo utgangspunktet stresset derfor at vi skal redde oss, vi skal overleve, vi skal komme oss ut av vanskelige situasjoner. Men hvis vi blir der kronisk, så er hele tiden kroppen full av stresshormoner, kortisol og tilsvarende, så gjør at vi får ikke slappet av, vi får ikke roet ned igjen, vi får ikke ladet batteriene, for vi er kronisk i en krigstilstand. Og det som jeg ser i dag, liksom, jeg har snakket med folk og intervjuet dem, Hva er dine stresssymptomer? Hva er det du kjenner på? Hva du sliter med i hverdagen? Så har jeg fått en liste. Der står det at kortere lunte og utålmodighet er det mange som kjenner på. Sinne, altså. Og sinne er jo veldig ofte at vi avviser oss selv, vi føler oss avvist eller vi er redde, og så blir vi sinte. Fordi dette får oss kanskje til å føle oss mindre verdige, ikke likeverdige. Urofølelse, rastløshet, vi går rundt og kjenner på dårlige følelser. Søvnproblemer, klart at når det surrer opp i hodet vårt, så klarer ikke vi å slappe av. Vi kommer ikke ned i rolige hjernebølger som er nødvendige for at vi skal sove. Konsentrasjons- og hukommelsesvansker, altså foregår det opp for mye opp i hodet, så blir det multitasking.
Og da, multitasking er dårlig for å sortere ting på en ordentlig måte og huske ting. Kanskje enkle ting blir vanskelig for å fatte beslutninger i forhold til. Vi kjenner på engstelse, nedstemthet, og vi kjenner at vi blir stive og støle fordi vi har høye skuldre og er liksom ikke avslappet, og da setter seg i muskulaturen. Og så er vi liksom så bakpå at vi har ikke energi, vi orker ikke å fullføre ting. Altså vi begynner å utsette, vi begynner å prokrastinere. Sant? Og det er klart at det å gå rundt og være stresset, det er ikke bra. Hverken for kroppen eller den fysiske helsen, men heller ikke for den psykiske helsen. Jeg tror at veldig mye av stresset er selvbildeproblematikk. Altså, vi tar ting personlig. Vi blander inn ting, altså vi blander alt, altså egenverdien vår, selvfølelsen vår, selvtilliten vår. Altså, vi tar ting personlig i forhold til den biten der. Altså, sånn at i stedet for bare å oppleve noe, gjøre noe, så blir det en konkurransesituasjon, at vi gikk inn i en situasjon og følte oss som en tusenlapp, og så går vi ut igjen, og så har vi ikke fått det helt til, og så er vi bare en 50-lapp, eller en 100-lapp, eller maks 200 kroner. Og da blir dette risikosport, for da er hele tiden selvbildet opp. Oppe til vurdering, oppe til konkurranse. Og jeg har nå i høst så har jeg laget en modell for hvordan vi skal bygge selvfølelse. Fordi at selvfølelsen, det er selve grunnmuren i personligheten vår og i selvbildet vårt. Selvbildet vårt er todelt. Vi har den ytre delen, selvtilliten, som kommer med mestring. Og så har vi den indre delen, altså det at vi har en verdi i oss selv. Fordi at jeg er meg, så har jeg en verdi. Så de her nå i Nord-Norge, i Bodø blant annet som jeg er, sier de gjerne at vi står han av. Vi har en verdi i oss selv, vi tar ikke ting personlig. Og jeg har i høst så har jeg laget en modell der jeg har lyst til å vise dere hvordan vi kan bygge selvfølelse. Altså selvfølelse, det at jeg kan bare senke skuldrene og være. Jeg har ingenting å bevise, jeg har ingenting å prestere. Altså, jeg er likeverdig akkurat sånn som jeg er. Denne modellen har jeg kalt det gylne rektangel. Det gylne rektangel, den aller, aller første fasen i, det er fire faser i dette, det er fase nummer én, er likeverd. Likeverd. Du må bestemme deg for at du er likeverdig. Fordi at skal du liksom ha en grunnmur, bygge personligheten din, selvbildet ditt på en solid grunnmur, så må du være likeverdig, for ellers er du faktisk mindreverdig. Og likeverdighet, i motsetning til mindreverdighet, det er den eneste nøkkelen som åpner døren til rute nummer to, nemlig ubetinget kjærlighet. Ubetinget kjærlighet. Sånn at likeverdighet fører til, altså utvikler og åpner døren til at vi kan elske oss selv uten betingelser. Høyde, bredde, helt uavhengig av det. Jeg er elskbar akkurat sånn som jeg er. Altså prestasjoner, ufør i arbeid, hva som helst. Kvinne, mann, fra Afrika, fra Norge, fra Finnmark, fra Sverige, fra Finland. Altså helt uavhengig. Vi er gode nok sånn som vi er. All human are created equal. Vi er født likeverdige, men heldigvis forskjellige. Og da kan vi elske oss selv uten betingelser. Men da er vi igjen tilbake til mennesket. Tanker, følelser, handlinger. Altså folk kan sitte på mitt kontor, og dere kan sitte nå hjemme i stuen deres og høre på mitt foredrag og tenke ja, jeg er likeverdig. Og kjenne på yes, jeg er elskbar, akkurat sånn som jeg er. Ubetinget kjærlighet. Men hvis ikke vi går ut i samfunnet, hvis ikke vi møter andre mennesker, og fortsatt tenker at vi er likeverdige og behandler oss selv og viser at vi har en ubetinget kjærlighet til oss selv. Altså, vi må stå opp for oss selv, vi må være selvhevdende. Det er autonomi. Dette er barn gode til frem til et visst tidspunkt. De er direkte. Det de tenker og føler og står opp for seg selv, de gjør det helt naturlig. Og så gradvis begynner de å se på oss voksne, og så blir de passive eller aggressive. Jeg er bestefar til Ulrik Alexander på 9 år, og han er veldig åpen og direkte og sier ting sånn som det. Og når meg og han er hos oss jævlig, så, og utespiller fotball, så sier han hvert kvarter eller noe sånt i snitt. Bestefar, meg og deg er grådig gode kompiser. Jeg har jo flere kompiser enn han, men de må ikke skjenke alkohol for at de skal si det. Altså, vi undertrykker følelser, vi trener ikke på å uttrykke følelser, sånn som barn gjør. Vi står ikke opp for oss selv. Dette er et veldig viktig prinsipp. Altså, likeverd fører til ubetinget kjærlighet, men vi må stå opp for oss selv. Jeg skal fortelle et case, akkurat hva som skjer da.
når vi gjør dette, og når vi bruker dette gyldne rektangelet, så skjer det noe. For dette kommer en enorm energiboost når vi er likeverdige, når vi føler på ubetinget kjærlighet, og når vi står opp for oss selv. Og det var nå her i høst. En klient av meg i begynnelsen av 30-årene var faktisk deprimert og falt ut av arbeid og hadde fått ME. Altså helt utmattelse, ingen energi. Sant? Og så hadde vi en avtale med han, det var 3 måneder etter at han var hos meg første gang, og da fortalte han det, at han hadde fått mer energi av disse samtalene og flere lyse dager, men av og til var det helt svart. Han våknet uten energi, og sånn var den dagen han skulle til meg. Men som sagt, han var våknet et par timer før han skulle være hos meg, og var helt utmattet, og han visste det at det var for sent å avbestille, at han måtte betale likevel, så han kunne like godt komme. Så han sitter hos meg og sier at jeg er helt utmattet, og når jeg er ferdig med samtalen her, skal jeg rett hjem og legge meg, for jeg må bare hvile i dag. Så sier han, det var litt dumt at i dag vi skulle vært inne i byen, og så skulle vi hentet en klokke som har vært i operasjonen. Den betyr enormt mye for meg, men jeg orker ikke i dag. Så på slutten av timen så sier jeg, apropos den klokken, ja, forbasket dumt at jeg er så sliten i dag, jeg skulle vært hentet, men jeg orker ikke. Så sier jeg, hvis du hadde, hvis den klokken ikke var din, men tilhørte en kompis, du hadde lovet han når du var i byen i dag at du skulle hente den klokken, hadde du da gjort det? Så sier han, jeg er jo fysisk i stand til å hente klokken, så jeg hadde nok gjort det. Stopp en halv, sier jeg. Du er altså fysisk i stand til å hente klokken på vegne av din kompis, men selv, overfor deg selv, så er du så sliten at du må rett hjem og hvile. Det er urettferdig. Da er det styggen på ryggen du som er rådgiveren din. Kan du ta meg i hånden og love meg at du, når du kommer ned i krysset her, ikke kjører til venstre og kjører hjem for å hvile, men du drar til byen, parkerer, henter klokken, kjører hjem igjen, stopper i en busslomme og sender meg en SMS, der sånn at du forteller hva du har gjort, sånn at jeg kan klappe deg på skuldra og heie på deg og si at jeg er imponert. Har vi en avtale, så kommer med hånd. Så går det 1 time og 27 minutter, så får jeg en SMS med følgende tekst og et bilde. På det bildet er det en skål med pommes frites, og der er en sandwich. Og så sier han, kom meg og hente klokken, og unnet meg en runde shopping og lunsj. Så sier jeg, veldig bra, og helt riktig prioritering og tillitsbyggende. Bra følelse inni deg, veldig bra. Der spilte vi styggen på ryggen sjakkmatt. Hva var det han gjorde? Jo, han forteller at når han kommer til meg neste gang, så sier han på vei ned mot krysset der måtte ta et valg, så var det en stemme inni han som sier, Trond vet ikke hvor sliten jeg er, jeg er nødt til å bestemme dette selv, jeg må hjem og hvile. Men så kom han i krysset, og så hadde han tatt meg i hånden og lovt at han skulle svinge til høyre og hente klokken. Og når han da svinger mot høyre, for det er litt pinlig å liksom treffe meg igjen, mente i hvert fall han, så kjenner han på, wow, nå behandler jeg meg selv likeverdig. Nå er jeg på vei til å hente klokken min for min egen del, sånn som jeg har gjort med kompisen. Og da kjenner han på vei innom Skuteviken og Bontlabo, at nå er han elskbar. Han har behandlet seg selv likeverdig, nå er han elskbar. Og han sitter ikke bare på kontoret mitt eller i sofaen sin og snakker om hva han skulle ha gjort, hva som er riktig prioritering. Nei, han gjør det i praksis. Han står opp for seg selv. Og da kommer den enorme energiboosten, fordi at da får han tillit til seg selv. Og denne tilliten til seg selv, det er selve kjerngrunnmuren i selvfølelse, i personligheten din. Skal du ha en solid grunnmur, skal du ha en solid psykisk helse, så må du behandle deg selv med respekt, du må behandle deg likeverdig, du må bygge tillit til deg selv, for det er selve nøkkelen til det hele. Tenkte at du skulle se litt kjapt på et par verktøy som kan være nyttig å ha. Og et av verktøyene er det å være selvhevdende. Det er 3 måter å håndtere sosiale situasjoner på. Det ene er å være passiv, det andre er å være aggressiv, det tredje er å være selvhevdende. Å være passiv, det er å avstå fra, ikke tørre noen sier noe slemt, vi kjenner at vi blir lei oss, men vi biter det inni oss, vi sier ikke ifra. Så den andre måten er å være aggressiv. Da kan vi liksom kjenne på at nå ble jeg lei meg, og så blir vi sint i stedet for. Kanskje ligger der noen sånn tilsvarende situasjoner fra før, sånn at det er fullt, altså begeret renner over. Begge de to situasjonene, om vi er passiv eller aggressiv,
så sitter vi igjen med en litt klein, dårlig følelse. Sånn at å lære å selvhevde seg, det å stå opp for oss selv, jeg hadde en, kaller han for Martin, han var 8,5 år gammel, han var veldig aggressiv, og så lærte vi han veldig mye, trente mye rollespill på selvhevdelse. Der han før ble sint og slo til folk, så kunne noe, hvis en medelev sier til en Martin, du er dum, så hadde vi laget en liste på forhånd med 12-14 positive egenskaper, så hadde, og så sier han, så han lærte seg utenatt, og så sier han, nei, jeg er ikke dum, jeg er snill, jeg er klok, samvittighetsfull. Han stod opp for seg selv på en likeverdig måte. Det er det dette her dreier seg om, å finne måter å stå opp for deg selv. Sånn at det er det ene verktøyet. Det andre verktøyet som vi må bli flinkere til nå, det er faktisk dette med ros. Gi oss selv ros, og når vi gir ros, så må det komme fra hjertet eller fra hodet, og vi må kjenne på at vi trenger det. Og gjerne også, nå er vi litt sånn streng igjen, men det var i hvert fall en periode vi kunne glemme hverandre, en slags fysisk nærhet at vi holder oss til regler, men vi kan ikke bekrefte det. Og så må det være så konkret og ærlig som mulig. Og så må vi være flinkere og gi oss selv ros. Fordi at hvis ikke vi gir oss selv ros, så får folk problemer med å få oss til å ta til oss rosen. For vi er ikke vant til å få ros, vi er ikke vant til å få ros fra oss før. Så vi trenger mer ros enn noensinne. Og så må vi også, når vi får ros, så må vi være flinkere til å ta imot og få det inn på konto. Og vi må bestemme oss for at jeg trenger ros, jeg trenger positive ting inn på kontoen min. Altså, jeg må slippe det inn. Fordi at penger og følelser fungerer på samme måte. Altså, bekymringer, ting som går imot oss, altså at vi snakker oss selv ned og kritisk, så påvirker den psykiske helsen, det er uttak av den følelsesmessige bankkontoen. Så vi må stoppe uttakene, og så må vi bli bedre på innskudd. Vi må slippe rosen inn, og vi må velge å tro på rosen. Fordi det vi trenger på å bygge en psykisk helse, det er faktisk at vi trenger å bygge følelsesmessig egenkapital. Vi må bli flinkere på innskudd enn på uttak. Og innskudd er ubetinget kjærlighet, å være god nok, likeverdig, mens uttak er å prestere. Innskudd er å fremsnakke oss selv og praktisere positiv psykologi, mens uttakene er ytre motivasjon, altså krav, må, bør. Så må vi se oss selv, vi må se hverandre, vi må vise hverandre positiv oppmerksomhet, vise interesse, i stedet for å avvise og gi oss negativ oppmerksomhet. Så handler det om å ha en struktur i hverdagen der vi er aktive, i stedet for at vi er passive og tilfellige. Og så må vi skape, vi må snakke sammen, gode samtaler, ikke bare dette her med digitale snap og den type ting, for det har ikke den samme kvaliteten, det er et supplement, vi må gjøre de ekte tingene. Og så må vi som sagt være selvhevne, ikke passive eller aggressive. Og vi må inkludere, vi må be om å bli inkludert i stedet for å bli styrt. Vi skal ikke behandle mennesker likt, for vi er ikke like, vi skal behandles rettferdig. Og vi trenger ros, vi trenger anerkjennelse, for ellers sitter vi der med tvilen vår, og vi føler oss avvist. Så er det noe som heter at det er ikke lykke som fører til takknemlighet, men takknemlighet som fører til lykke. Mange av mine klienter skriver hver kveld, bruker 10-15 minutter på å skrive en takknemlighetsbok, nemlig få det inn på konto. For ellers så er det en måte å praktisere positiv psykologi på. Og så må vi være like gode på selvmedfølelse som vi er på medfølelse over andre. Vi må behandle oss selv rettferdig, vi må behandle oss selv like tillitsfullt som vi gjør på andre, ellers så svikter vi oss selv. Sånn at bakteppet for hele dette her med psykisk helse og motivasjon, det er tillit. Vi må behandle oss selv på en måte som gjør at vi bygger tillit til oss selv. Og vi må oppdra de rundt oss, og vi må få velge folk som vi kan forholde oss til, som gir oss og styrker denne tilliten. For det er kjernen i psykisk helse, og det er også grunnmuren for å få en indre motivasjon og lyst til at vi føler oss likeverdige, vi føler oss gode nok i forhold til alle sammen. Jeg har veldig lyst til å si god jul til dere alle sammen. Det er 1. desember i dag, og vi er kommet inn i julemåneden, og plutselig, før vi vet ordet det, så er julen kommet til oss. Så som sagt, kanskje den fineste gaven du kan gi til deg selv, denne julen her, og hele desember for den saks skyld, det er å behandle deg selv veldig ordentlig. Tusen takk for meg. Da vil jeg takke for Nøkdal for et foredrag. Give me a mule.
håper vi oppdaterer noe.